Nah. Det var inte bara Føles det å være valgt som ny leder I Skruk? Det med stor audmjuke at jeg skal skrive nynorske medlemsproblem. Skal du det? Det blir en utfordring å sende den ballen videre til Ole Mattis når jeg forfatter det på bokmål. Ja, så det blir oversatt? Det du som har fått den jobben? Da blir jeg språksjef. Ja. Det blir bra. Jeg en målmann som far skal skrive. Jeg synes du kan skrive det på molde... Hva heter det? Kanskje jeg skal skrive det på moldesisk. Fore kjøler, det artig at dere skal være med på samling enda en gang. Thank you.
maktkomplekse. Jeg tror det kommer 135. 76. 103. 70. Nei, 123. 170. Jeg tippet her, vi vil få 38. 38? Ja, får vi det så jeg veldig fornøyd. 111. 13. 78. 114. 38. 40. Inkludert der?